nå har jeg en sånn innbildning om alle som hører på disse type podcastene, min og dine og sånn, de vet alt om rusreform, men det fikk jeg jo faktisk en kaldusj i sommeren jeg var i Lillesand, skulle lage litt sånn podcast på brygga. Om, altså, da kjente jeg hvor liksom druknet i kaffelatte vi da, og på Løkka sitter og tror at alle har fått med seg at MDM er sunt, liksom, omtrent. Og så kommer jeg til Lillesand, og de eneste argumentet de hører på er liksom, hva er farligst liksom, for mine barn? Er det narkotika, eller er det at de får rulleblad? Liksom? Instinktivt så tenker de jo narkotika, men med veldig, veldig gode argumentasjon, og så kan de kanskje være med på noen sånn skadereduksjonsargumenter om at det er tross alt liksom, ja, et klassespørsmål og alle disse tingene, men all den der Oslo-infiserte, løkkeaktige narrativet liksom om ja, gudene vet, alt fra liksom, at vi begynner å bruke magic mushrooms i terapi, altså det er så fjernt for folk bare, altså Lillesand er jo ikke engang, det er ikke en bygd, det er en by faktisk, liksom, de har vinmonopol og kino og alt mulig, så det er ikke sånn, det er ikke langt opp i Finnmark, det er, men selv der er liksom, ja, det skal, det er et godt stykke dit da, mentalt, og jeg tror nok vi, og da mener jeg de som har jobbet for denne rusreformen, har vært litt naive med tanke på hvordan nå ut bredt i et langstrakt land med ganske inngrodde tanker om, altså nesten sånn protestantistisk syn på rus og rusmidler, og ikke sant, så har vi jo Arbeiderpartiet de kan argumentere for deres, nå er det jo de regjeringen alt mulig, men sånn, det er jo ikke den bastionen de var en gang sånn når vi var yngre. Nei. Men tross alt, Arbeiderpartiet er jo liksom Norges statsbærende parti, og de har bindinger til spesielt LO, som igjen har bindinger til arbeiderbevegelsen, som har arbeiderbevegelsen har bindinger til alt fra avholdsbevegelser, ikke sant, og klassekampen er jo mot rusreformen, og det går så, det skriver seg tilbake, helt tilbake til liksom marxismen og tanken om at som fortsatt henger igjen da, liksom, hvis du snakker med Bjørge Blom for eksempel om ruspolitikk, så er det liksom det som, eller mimer, så er det fortsatt som gjelder liksom at det er, skal vi sløve ned proletariatet med piller liksom, hvordan skal de klare å stå opp mot storkapitalistene, eller Vanguard og BlackRock, for å sitte her på felles ny venn. Sterkan. Ja, det er det de tenker. De tenker at hvis vi gir harsj til disse folka, på Holmlia og, ikke sant? Kommer det til å bli bedre eller verre? Da kommer ikke de til å ha overskuddet til å kjempe klassekampen videre. Mm. Og det, jeg skjønner jo på en måte hva de tenker, liksom, men det blir feil da, når du ser på det fra med litt mener jeg da, altså Mimi vil jo da si at jeg tar feil, men jeg mener hvis man faktisk er opptatt som jeg er, til forskjell fra kanskje noen som er mest opptatt av MDMA og rekreasjonell bruk og liksom som mer sånn unge venstre argumenter, kanskje til og med sånn FPU-aktig libertarianske argumenter om at frihet for folk må følge selv, og, ikke sant? Det er jo ikke egentlig min hjerte. Så, altså, jeg er jo mer opptatt av klassespørsmål. Jeg skulle ønske at jeg kunne sitte og være enig med klassekampen og den delen av venstresiden i at dette er et klassespørsmål. Ikke sant? Det er de som rammes hardest av den politikken vi fører nå, er de med dårligere sosioøkonomiske kår, det er de med annen hudfarge, det er de med annen etnisk bakgrunn, kulturell bakgrunn, altså de rammes hardt, dette har jeg sett med egne øyne gang på gang på gang på gang. Hvordan da? Nei, så bare, jeg tror kanskje jeg snakket litt om det siste, men jeg kan bare ta eksempler med etniske minoriteter, da. Spesifikt for eksempel østafrikanere, somalere for eksempel, hvordan de rammes veldig hardt av synet, ikke bare det juridiske synet vi har egentlig, ikke bare liksom på hvordan politiet, åpenbart på østkanten så er det flere ransakelser, folk som har mørke huden blir anholdt oftere. Ikke bare det, men liksom hele det kulturelle synet, og de står også i en kulturell skvis, ikke sant, for en del av
la oss ta Somalia da, så det liksom, på den ene siden så det jo en slags uttalt aksept for bruk av det stoffet som det somalske, altså katt, mm. som et sånt sett, svær sånn bambusplante som litt sånn amfetaminlignende virkning som de tygger på. Så det nok litt uenighet. Jeg skal ikke snakke på vegne. Jeg skal ikke være noen talsmann for somalisk-norsk miljøer her, men sånn jeg skjønte så det i hvert fall en del av kulturen da. Mm. Men samtidig så det å ha noe på plata liksom, med sprøyta armen. I, som jeg har skjønt da, i somaliske miljøer, så det liksom deres mentale bilde av en narkoman på plata. Mm. Det en åpen postkarakter liksom, med sprøyta og sjokomelken. Mm. Det somaliske menn, og etter hvert også som jeg har hørt kvinner, altså yngre jenter, som står der nede med sprøyta i armen, det helt tabu, ikke sant? Og det gjelder jo ikke bare Somalia heller, det trenger ikke å være et muslimsk land, kan ta Eritrea og Etiopia. Mm. Altså kristne egentlig land da, som har fortsatt en veldig sånn annen type kultur. Så det liksom den kulturelle skvisen de står i med familien på den siden, klanen kanskje, storsamfunnet, norske storsamfunnet, det somaliske eller eritreiske etiopiske storsamfunnet, og så på toppen av det, hvordan vi behandler dem fra et helseperspektiv, juridisk perspektiv. Mm. Det der liksom min indre antirasist kikker kanskje sterkest inn da, kontra liksom de som har kanskje hørt veldig mange podcast med, har skjønt at liksom, jeg kunne sånn stille meg først i et annet type Black Lives Matter-tog, hvor liksom Sprite er hovedsponsor, eller jeg får ikke frysninger når Manchester United-spillerne stiller seg på kne for 155. gang liksom, med Barclay-banken altså, som hovedsponsor, og liksom TikTok, sånne billboard som flasher over hele Old Trafford. Altså, samme om det Black Lives Matter, Pride, hva som helst, hvilket som helst sånn social justice movement. Jeg har ikke noe mot kampen for rettigheter. Du leste vel nettopp min morgenbladet essay, som vi skal snakke litt om kanskje, og det jo basically, jeg står jo for det samme. Altså like rettigheter, altså jeg jo woke liksom egentlig, så det bare jeg liker ikke den der, jeg tror det en estetisk greie da. Men hva er problemet med dagens system, dagens ordninger og dagens lover? Ja, nå vi tilbake på, du drar meg tilbake. Mm. Det jo veldig komplekst spørsmål. Det jo selvfølgelig noen helt åpenbare ting, som at vi straffer folk for noe de utsetter seg selv for. Altså det liksom... Ja, er det en idé å, liksom, å skille litt mellom, på en måte... Altså for det, å segmentere mellom de forskjellige, altså tungt misbruk til... Hva kaller man det, hvis man sånn... Rekreasjonell. En sånn hygge brus. Rekreasjonell brus. Bruk, det det rekreasjonell, hva er det for noe? Hva er det for type det som, sånn helgegreier? Og, altså det de som røyker hasj eller tar whatever, uten å... Bare kose seg med det. Være klinisk avhengig da, eller ja. På en måte, bare gjøre det enkelt. Det jo nyanser her, og det er en sånn vepsebo, liksom. Hvis jeg begynner å prate, så det finnes folk som er opptatt av terminologi, det finnes folk som er opptatt av liksom... Det finnes alle mulige folk som er opptatt av ulike ting, så hvis jeg begynner å påstå veldig sterkt en eller andre, så sånn, kommer noen og sier, men du har misforstått, det er ikke det. Det viktigste er at vi slutter å bruke de og de ordene, eller det viktigste er at vi... Men så klart det mange ting, både i forhold til tyngste brukerne og de såkalte rekreasjonelle brukerne, som vi gjør, eller hvor den dagens politikk ikke gir mening, og liksom det fremste argumentet er jo kanskje det libertarianske at folk må jo faen meg få velge selv hva de skal gjøre med sin kropp. Mm. Min frihet stopper jo der din starter, og så frem til jeg ikke liksom stikker ned sprøyt i ditt øyeeple, så har ikke jeg gjort noe annet enn å skade meg selv. Mm. Men så er det jo også samfunnskostnadene av absolutt. At folk får lov til å gjøre absolutt. Akkurat det de vil med seg selv. Da. Og, ikke sant? Og der har vi fartsgrenser, folk får ikke kjøre 150.000 km i timen i bil, Vi har masse reguleringer for å passe på, eller nudge, eller stoppe folk fra å spise seg så feite at samfunnet ikke klarer å rulle videre på noe annet måte. Altså, vi har jo mange, spesielt i Norge da. Mm. Men der kommer jo liksom det type sånn, for eksempel Ole Røgeberg som var med i det panelet jeg var med sist på Deichmanns, for det frisjente seg samfunnsøkonom som kommer inn og forteller at ja, jeg hører hva du sier,
vi har det libertarianske argumentet, folk må få gjøre hva de vil, men hvis det blir store røde tall I samfunnsregnskapet, så må kanskje det libertarianske argumentet vike, men han jo helt bastant på, og dette jo en, jeg vil kalle en stor autoritet på dette da, som folk gjerne må sjekke ut, Ole Røgeberg, sier jo nettopp, men det holder ikke vann, fordi alt som jeg som samfunnsøkonom, som spesialist på akkurat disse tingene, alt tilsier at det stikk motsatt. Denne nye politikken, litt ulike modeller vi kan gå for selvfølgelig, men alt peker på at en sånn type politikk ville vært samfunnsøkonomisk lønnsomt. Så da faller det. Så på en måte med en rusreform så vil det være samfunnsøkonomisk lønnsomt? Ja. Hva innebærer en sånn ny rusreform som nå alle, liksom, eller den siden av debatten roper etter og var veldig skuffet over det siste runde hvor Støre gjorde det han gjorde og tok liksom, det var vel en endring i rusloven eller noe, og så var det mange som mente sånn, ja, men han kjøper seg tid til at han kan komme sin egen rusreform, han vil ikke være med på sine andre og være med og liksom, spille til andres på en måte forslag da, og så kanskje det kommer det senere ned I løpet, hvem vet, men hva er stridspunktene her, hva er det man vil oppnå for at det skal for eksempel bli samfunnsmessig, økonomisk lønnsomt og kanskje tryggere da, å bo I store byer? Det et utrolig komplekst spørsmål, og jeg må jo ikke melde pass, men jeg må bare innrømme at akkurat, og litt ref, det vi kanskje kommer inn på mitt morgenblad essay, som prøver å løfte debatten på, kanskje ikke løfte debatten, men ja, kall det hva du vil da, flytte den eller... Kjør litt på sidespor. Forholdes ikke, eller, men jeg mener jo... Ta over skyene, kan du si. Jeg ikke enig noen av disse filosofisk. Små stikkene dine. Jeg mener det absolutt dette det jeg skriver meg kjernen, men det kan vi komme tilbake til, jeg skal prøve å svare, men jeg, av ulike grunner så det hverken min liksom, forse eller min på en måte, apropos det vi skal snakke om kanskje etterpå der igjen, har jeg, og det han snakker om, sosiale medier, attention, hvordan liksom, alle disse tingene, så det ikke det som, det ikke det som tenner meg å sitte og følge med på the nitty gritty details of liksom hva Vedum og Støre holder på med I kulissene med Erna og Høie. Altså jeg opptatt at vi får et annet syn på hvordan vi behandler folk. Som har havnet I det? Ja. Altså rus spesifikt, for det det jeg kan om, siden jeg har vært rusavhengig, har mye erfaring, lest mye om det, brukt mye tid på det, men altså det egentlig alle som har havnet I uføre liksom. Vi skal prøve å svare, vi vil nok invitere noen andre for å få mer konkrete svar på akkurat det politiske spillet I kulissene rundt hvorfor rusreformen feilet og sånn. Jeg tror jeg var inne på noe av det I sted, at vi I rusreformbevegelsen litt sånn røkka-sentrerte. Vi glemmer liksom å banke på dørene I Lillesand og I Finnmark, liksom, sånn som for eksempel våre motstandere I Norsk Narkotikapolitiforening og sånn veldig dyktige på da, og liksom gå fra dør til dør, sånn god gammeldags, mens vi tenker at det holder med sosiale medier og kule kampanjer og gode argumenter og bra paneldebatter og streams og sånn. Det jo kjempebra, men vi overbeviser kanskje veldig mange av de som allerede overbevist. Ja. Og jeg tror Støre personlig, sånn, det var jo sønnen hans, ikke sant, på Skavlan og snakket om sin personlige reise. Det stemmer det. Jeg kan ikke se for meg at Støre ikke ser liksom argumentene, men Støre jo ikke allmektig, man får holde seg til en Arbeiderparti jo mer enn et parti også, ikke sant? Det jo masse interesseorganisasjoner og sånn. Det jo sikkert masse avveininger som må tas, og han har landet på at det var ikke riktig timing. Det var ikke riktig modell. Ja. Kanskje du har rett, kanskje han vil ha sin egen rusreform som har et større stemme. Jeg vet ikke. Jeg vet bare at det var trist, og vi trenger en rusreform da. Så en diskusjon vi åpenbart ikke trenger å ta I dag, det jo, som vi kanskje ikke kapable til å prate om, liksom, hvordan ikke få folk inn I rusen, men heller gå litt inn I filosofien, sånn som du også skriver I den morgenbladesaken som kom for ikke så alt for lenge siden, hvor du skrev ganske langt og veldig bra, synes jeg. Ja, takk, veldig spennende, bra lesning, bra skrevet. Og, kan vi så vil? Jeg kan jo ikke... Det veldig mye name-dropping, mye bøker om altså, folk jeg aldri har hørt om det. Morsomt at du sier det, var det en kritikk? Jeg var på morgenbladet for å diskutere fremtidig mulig. Sa de samme?
Vet du hva jeg ble, dette sier jeg litt for at jeg har noen felles venner som kommer til å synes at det jævla morsomt, dette en inside joke. Nå bruker jeg en stor mikrofon til å fortelle en bitte liten vits her, men jeg fikk litt kritikk av noen av de yngre folka, at det var mye name dropping. Mm. Som jeg mente var, ok, for de som har lest den så er det en sånn malerisk scene i starten, og 30-tallsfolk og sånt, jeg skjønner det kunne blitt droppet liksom, men det var, jeg og redaktøren var enig at det var litt sånn kult element, det var sånn, henvendt seg til Støre og våre felles. Mm. Men det kunne jo selvfølgelig være... De andre navnene mener jeg helt konkret relevante for å forklare poengene. Altså, i hvert fall sånn som ja. Jeg skriver da. Ja. Og så fikk jeg da... Jeg må bare si den vitsen, for det betyr så mye for de som hører den, selv om ingen andre enn tre sikkert skjønner. Og så får jeg kritikk av det for min name-dropping. Jeg skal ikke nevne av hvem, men da går jeg... Jeg blir så bitter, liksom tullebitter da. Si for noen da. Nei, det er ikke det. De som vet, vet. Da går jeg og googler alle vedkommendes artikler. Og så begynner jeg å telle antall name-dropping. Kontra mine. Og regner ut gjennomsnittet per tegn. Det er ulempen av for mye. Det viser seg at vedkommende hadde 4 ganger høyere frekvens av name-dropping i sin... riktig nok et kvalifisert utvalg. Jeg tok, valgte et par artikler. Du gikk liksom ikke på ballen, du gikk rett på mannen der. Bare. Altså, jeg gikk rett på mannen og sendte det til meninne og sa lol, liksom. Ja. Dette, vi er jo alle en felles slags gjeng. Det er jo ikke noe vonde følelse. Jeg var ikke bitter på ordentlig, jeg bare syntes det var funny.